Nei, jeg liker det ikke, altså. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke. Jeg får efter noe, da. Du vet den eneste måten å ha noe i endelig tid. Det er det jeg mister. Hjernen er alene, føler seg. Hva da, føler seg? Hjernen er alene? Fordi det finnes jo bare deg og tankene dine, ikke sant? Du kan ikke unnslippe tankene dine. Den eneste måten er død. Det er mørkt, da. Ikke synes sånn. Jeg tenker greia med at jeg har vært litt sånn spesiell, synes jeg. Det er litt på grunn av en person jeg liker, altså. Hva er greia deres, da? Nei, jeg vet faktisk ikke helt nå. Skjønner ikke en dritt, fordi han er sånn sykt frem og tilbake type. Det er ikke så mange som går fra dama si for å være sammen. Riktig sånn, jeg. Vi er ikke sammen lenger. Det er det jeg er så drittlei av. Jeg føler at hun kan jo ikke føle det jeg føler eller tenker for den slags grunn. Hva er det du som kan føle det du føler? Så kul han der Even var. Ja, hvem er det? Han er en kamerat. Tror du at han er forelsket deg? Det er bare en syk idé han har akkurat nå. Så kan du please bare holde deg unna. Han er manisk. Det her er min cast. Isn't this man beautiful? My beautiful.